født i trykkefrihetstiden, innført av Struensee som grunnlovens foranskutte lyn fra 1770 til 73. Født samtidig med det norske selskap og Eidsvoll-generasjonen av embetsmenn som utfordret den danske og svenske tronen. Født i en revolusjonstid, den amerikanske, polske og franske. Enevoldskonger mistet grep eller strammet hardt som den danske. Født da han gjeninnførte trykk- og forsamlingsforbud. Var det du eller Fredrik den sjette som handlet på vegne av Gud? Født i opplysningstiden, en mystiker, men ikke mindre praktisk enn en potet. Prest, du så et ytre lys og et indre. Hvor kom dette lyset fra? Ditt unio mystika. En mann på din fars alder, Gerhard Seberg lød hans navn, gikk svermerisk og arnuttisk i pappa Kjerkegårds København. Forvist til et kall i kolonien ble han ditt åndelige hjem som sogneprest i tunet fra du var 7 til 25. Han forkynte den torturerte. Noen tuninger ble vekt av evangelium, naglegape nok til en liten sekt. En blødende Jesus gjestet din barneseng kveld etter kveld. Du skrev at du var bare 8 år da du ville ta liv av deg selv. Du pugget en skrift hvor helvete og himmel var skilt av et komma. Som 12-åring fikk du en forsmak da du nesten druknet i glomma. Hvor kom dette mørket fra? Fromme søstre advarte deg, men du overhørte ordet. I Fredrikstad var det penger, og du visste hva penger gjorde. Du våknet en søndag formiddag som den fortapte sønn. Kirkeklokker og hender på dynen foldet i bakrus og bønn. Hjemme igjen på Haugegården ble du gående og vente. Som legmann refset du sogneprest Seberg og nektet folk sakrament. Og dette var før du så lyset, og du visste det ikke da. At den kirken du elsket og hatet, den fornyet du innenfra. Hvor kom dette lyset fra? Samme ekstase som seiermen som ristet en Rolfsøy-rune. Går du bak plogen og nynner på en åker en tirsdag i tunet. Og hans for et møte, du ser deg aldri tilbake. Fordi altså jeg fikk den søte forening og smake må neste verset tåle en endring i verset mål. Kontakten og pakten med skaper, makten og alt det ble forvaltet av prest og kateket fra et universitet. Ikke siden saga natten hadde norske legfolk hatt en hotline til vår Herre. Ikke stått i lys av gudeblikket som en jordisk solrefleks. Henrykket besatt perpleks, bortsett fra en seidmann og en heks. Ikke før påsketider 1796. Kaba, Kaba, Sami,
Var det en psykose, en åndsdåp, sa du selv? Første haugianere ble tillagt samme kveld. Dine søsken så deg lyse ved et tirsdagsaftensbord, hvor du delte ut biter av solen i hjembygda før du for. Det går en mann og strikker langs fjord og fjell og foss. 5000 kilometer til fots mellom Malangen og Moss. Forsamlinger og bedrifter vokser i dine spor. Du holder rekorden i åkeren og andvakter rundt et bord. En papirfabrikk ved Drammen, en trykkeri i Kristiansand. Lenge før byen fikk en prest som ble far til Wergeland. Du styrer ditt nye rike og regner på vinning og tap, og som de første kristne drømmer du om eiendomsfellesskap. I 8 år får du virke før du blir fengslet i 10. Angitt av menn i en kirke som du selv sur deg inn i. Med nøden i 1809 slapp du midlertidig fri. Fordi ingen andre i landet kunne anlegge et saltkokeri. Blant dem som satt på Eidsvoll og mottok fremtidens jubelbru, satt en og annen haugianer, mens du selv satt på Akershus. En palmesøndag 10 år etter, i ditt 54. år, ble en utslitt straffange gravlagt på gamle Aker kirkegård. Hvor kom dette lyset fra? Ditt unio mystica. Fra middelaldermystikken, meget kom fra deg selv, men høyest står Midtøsten, solen over profetenes fjell.